Jeg er redd. Jeg er redd for varmere klode. For kaldere krig. Jeg er redd for hackere, for terrorister. Jeg er redd for en dag stå uten jobb. Jeg er redd for andre som er redde. Jeg er redd for at vi er for opptatt av hva som gjør oss forskjellig. At vi glemmer det vi har til felles. Jeg er redd for at vi gradvis slutter å stole på hverandre og mister den tilliten som binder oss sammen. For det kan skje. Men bare hvis vi lar det. Akkurat nå står vi et veiskille. Det er vi som land, og vi som verden. Fremtiden, den kan virke skremmende, men vi bestemmer selv hvordan vi skal møte den. Alene eller sammen. For det er sånn at inget land eksisterer i et vakuum. Vi er avhengig av hverandre. Og derfor er det viktig at vi står sammen og samarbeider. På tvers av grenser. På tross av ulikheter. Det blir ikke enkelt. Og samarbeidet er aldri enkelt, men det betyr ikke at det er umulig. Det betyr bare at vi må jobbe hardere for å få det til. Dette er min, og din, og vår verden. Og vet du hva? Jeg tror det er mulig. Jeg tror vi har det i oss. Det er jeg ikke redd for. Tvert imot. Det er det som gir meg håp.